Ja, jeg heter Odd Einar Hjortnes. Jeg driver melkeproduksjon på gården min i Asker. Der har jeg ca. 25 kuer og ungdyr og kalver i tillegg til det. Så til sammen er det rundt en 80-85 dyr i fjøset jevnt over. Jeg tror det er bare et fåtall av de som jobber administrativt i næringsmiddelindustrien som forstår hva slags situasjon den enkelte bonde har ute i hverdagen sin. Og vi opplever jo at vi får innspill fra næringsmiddelindustrien som går på at råvareprisen inn til industrien må holdes nede for at de skal klare å konkurrere. Da snur en problemstilling på huet. Vi må sørge for at den prisen vi tar ut gir så god inntjening at vi bakover i verdikjeden har lønnsomhet i alle ledd. Og da er det godt for meg å vite at jeg har et samvirke i ryggen som sørger for at vi har markedsposisjoner og makt ut i markedet, og har en trygghet for at det også i morgen er behov for produktene mine. Dagen som bonde gjør at jeg har ikke tid til å sørge for markedsføring og salg av produktene som jeg produserer på gården selv. Og da er det jo ganske fornuftig å gå sammen med andre bønder, sørge for at vi har sterke merkenavn og driver produktutvikling og sørge for å få avsetning og salg for de produktene vi produserer. Og det mener jeg at vi gjør best gjennom å ha et slagkraftig samvirke. Jeg heter Halvor Sjuve. Jeg er 30 år, kommer fra Feiring. Et liten plass helt nord i Eidsvoll. Fjellbygda i Akershus. Her driver jeg med sauer. Jeg har 220 vinterfora sauer. Jeg leverer slakta mine til Fatland slakteri i Oslo. Så jeg er ingen samvirkemann. Samtidig så er jeg jo med i samvirket på Skausia, hvor jeg leverer tømmer til Mjøsen sko. Økonomien for meg er ikke det viktigste. Det er egentlig tilhørighet, service og hvordan de presenterer seg selv. Vi bør ikke ha et 100% samvirke. Da blir vi rett og slett for slappe. Et samvirkeforetak er nødt til å ha konkurrenter, private konkurrenter, som hele tiden pusher dem. Så derfor så mener jeg nok ikke at vi skal kutte ut samvirket. Vi må ikke legge ned samvirket. I og med at det er politisk bestemt at vi skal ha landbruk i hele Norge, så må vi også ha noen som har mottaksplikt. Hvis ikke så vil det nok kunne bli tøft i deler av Norge hvor det er litt grisgrendt, langt mellom naboene. Samvirket må hele tiden være på. De må være på i forhold til produsentene sine. Skaffe produsenter, skaffe nok materiale å jobbe med, kjøtt blant annet, mjølk. De er nødt til å hele tiden skape nye produkter. Grunnen til at jeg velger å være leverandør til samvirket og være medlem i samvirket er at det sikrer meg en god pris for produktene mine, og det sikrer meg gode betingelser i forhold til det jeg trenger av driftsmidler. Og derfor så, både på kort og lang sikt, så tror jeg det er fornuftig å stå sammen med andre bønder i et marked som blir tøffere og tøffere. Mange er jo veldig opptatt av hva de får utbetalt i kjøttpris med en gang.
Men i det øyeblikk Nortura mister styringsfart og markedsmakt, sånn at kjedene ikke gidder å ta hensyn til hva som er prisen utifra gilde, det er da problemet oppstår. Da taper jo også den som har valgt å ha en annen avtale for varene sine. Vi har jo liksom de fire store rovdyra, og vi har de fire store mataktørene i Norge. Og det er klart, hva de tenker om fremtiden, det skulle jeg gjerne ha likt å visst.